Du hører på Pisspod, episode 1, på strippeklubb med en ny bassist. Hei, hvordan har du det? Har du det bra? Så bra. Jeg har det bare bra. Jeg skal prøve å gjøre dette til en podcast. Fordi det var mange som ville det. Det er veldig hyggelig at det er mange som har hatt lyst til at jeg, selveste meg, lille meg, skal lage podcast. Vet du, jeg må bare skru på noe lys. I dag så filmer jeg rett etter jeg har vært på jobb. Klokken er 00:37. Og jobben... jeg merker, kanskje jeg skal ta med den. Jeg er så vant til at jeg stopper opp og snakker, og så kutter jeg, og så bare begynner jeg på nytt. Men jeg må øve meg litt på podcast-formatet. Så da bare tar jeg alt i ett, og så får det bare være sånn. Og så finner jeg ut av det etter hvert. Første ting å si er at det er en veldig spennende nyhet, og det er at jeg skal være med på MGP 2025. Jeg har vært veldig gira på det veldig lenge. Vent da, jeg må si det litt annerledes. Jeg har veldig lyst til å være med på MGP 2025, men jeg er ikke med enda. Jeg er ikke det. Jeg er bare tulla. Men jeg har veldig lyst, og jeg prøver å manifestere det. Så jeg har kommet videre i MGP 2025. Jeg har kommet videre i MGP 2025. Jeg har kommet med i MGP 2025. Jeg har kommet med på MGP 2025. Jeg må bare skrive det sånn. Hvor mange ganger må jeg skrive det? 20 ganger, før jeg legger meg. Så, ja. Men hvis jeg ikke får lov til å bli med, så neste gang noen spør meg om jeg har plantet en bombe på Stortinget, så kommer jeg til å lyve. Det er alt jeg kommer til å si. Det er opp for tolkning. Men ja, jeg skal bare snakke om litt ting her og der. Vi kan starte med første spalte. Morsomme ting å si, eller gjøre. I dag så har jeg bare morsomme ting å si. Og det er bitch. Det var veldig vagt. Jo, bitch, det er veldig gøy å si. Men det, jeg skal fortelle det i en spesiell kontekst, for det er liksom, du kan ikke si bare bitch overalt til hvem som helst, og så er det lettis. Det funker ikke. Men det som er ekstra morsomt, den konteksten der, morsomst å bruke bitch, det er når du er med venner. Og så er det noen som går opp, en fremmed, som enten sier noe sånn veldig hyggelig, sånn, pass deg, det er... trikken er innstilt. Du burde ikke ta den. Aldri noen som har sagt det noen gang. Eller det som skjedde i konteksten av når jeg sa bitch, det var at det var en gammel dame. Hun var ikke så gammel da, 60-50. Og hun gikk i krykker. Og så skulle vi ned en trapp inn på en bar. Og hun var veldig hyggelig og var sånn, kan dere være så snill, flytte dere litt til siden, så jeg kan gå ned, jeg må ta fast i gelender her. Og vi var sånn, ja, så klart, bare stig på, gamle dame. Og så med en gang hun gikk, så sa jeg, snudde jeg meg til vennene mine, og så sa jeg, jævla bitch. Og jeg synes det er veldig gøy da, å bare si, være skikkelig hyggelig med folk, med fremmede. Og så når du er med venner, så bare sier du bitch. Jeg synes det er hyggelig. Eller jeg synes det er morsomt. For det er så... jeg vet ikke, det er bare morsomt. I dag så skal jeg snakke om mine superkrefter. Jeg har to stykker. Eller jeg har en. Og så tror jeg at jeg har en annen, men det har jeg enda ikke oppdaget. Men den første, den merker jeg hver gang jeg går på bunnpris. For jeg har en sjette sans når det kommer til bunnpris. Fordi selv om jeg ikke følger med på
hvor mange kunder som går inn og ut når jeg liksom står i kassa. Og by the way, jeg er 90% av gangene står jeg helt alene på en bitteliten bunnpris i Oslo. Ja, jeg nevnte at jeg jobber på bunnpris forresten. Jeg jobber på bunnpris. Så jeg vet alltid hvor mange kunder som er i butikken, uten at jeg liksom følger med. Det er helt, jeg blir helt overrasket hver gang. Og så plutselig vet jeg sånn, jeg vet at jeg er helt alene nå. Sånn, det er ikke fordi det er helt stille, men jeg vet et eller annet sted, sånn intuitivt, at her er det ingen andre. Det er bare meg. Eller så kan det være helt stille, og jeg vet at sånn, det er en person her. Jeg kan ikke se dem. Kan ikke se dem på kameraene. Men det er et eller annet sånn blindspot hvor det er noen. Og alltid så er det det. Og jeg vet ikke hvordan det funker. Men jeg har en sjette sans, og den er veldig spesifikk da. Til bunnpris. Jeg vet ikke om jeg kan bruke den. Det jo, den kommer kanskje godt med andre, i andre dagligvarebutikker også. Men jo, ja, så det var den. Og så har jeg en annen superkraft, som jeg er ganske sikker på at jeg har. Men jeg har ikke testet den nå. Og det er at jeg tror oppriktig at jeg kunne tatt heroin en gang, og så hadde jeg, det hadde gått greit. Sånn, syvende sist så hadde jeg overlevd, liksom. Jeg tror ikke det hadde vært et problem. Eller, sånn, jeg kunne ta, man blir jo kjempeavhengig. Det er jo ikke noe tvil om. Man blir jo, sånn skjer jo med alle, alle som har tatt heroin. Men ikke meg. Eller jo da, jeg kommer sånn dagen etterpå, dagen derpå, så kommer jeg til å være sånn, faen, jeg har så jævlig lyst på heroin igjen. Det var sykt digg. Åh, hva hadde du gjort for noe heroin? Ikke sant? Men jeg føler jeg kunne, jeg har ikke så mye selvdisciplin egentlig, så jeg vet ikke hvorfor jeg tror det her. Men jeg tror, jeg føler hvis jeg virkelig hadde gått inn for det, så kunne jeg bare, hang in there. And, og bare, jeg vet at jeg kommer til å klare det til slutt. Det blir jo røft i en ukes tid eller noe. Men så hadde jeg klart det. Så det er også en veldig spesifikk superkraft da. At jeg kan ta heroin og ikke bli avhengig. Men den har jeg ikke fått bevist enda. Hva annet kan jeg snakke om da? Jeg vet ikke hva, det her betyr. Er de nakne denne gangen, har jeg skrevet. Det var bare noe jeg kom på. Når jeg var 4 år. Så, eller jeg vet ikke om jeg var 4 år, men jeg var, det var i barnehagen. Så husker jeg at det var en gang, eller det var flere ganger, hvor besteforeldrene til meg og min søster og min bror passet på oss når mom and dad were out of town. They were out of the town. And they were spraddling around. And besta og besten, som vi kaller dem. De passet på oss. Og nesten hver gang vi skulle se på film, så ville jeg se på den lille havfruen. Og jeg fikk vilja mi alt for mange ganger. Jeg husker spesifikt at søsteren min var sånn, kan vi være så snill ikke se den lille havfruen for 10. gang? Beste av besten, vær så snill. Men jeg fikk vilja mi hele tiden, fordi jeg var liten eller noe, jeg vet ikke. Men grunnen til at jeg ville se den så mange ganger, var fordi jeg var så spent på, kanskje denne gangen, så er de nakne. Ikke bare sånn, å jævlig, jeg var ikke noe sånn perro, eller kanskje jeg var det, jeg vet ikke. Men det var ikke noe sånn, jeg var bare nysgjerrig, på en måte. Hva er det som skjuler seg under de fiskehallene? Er det en kukk? En kukk? Jeg liker hvordan sånn ASMR blir når jeg må snakke så lavt, fordi naboene mine kanskje sover. Men kukk, kukk, høres veldig bra ut. Kukk, kukk, og kake, og melk. Ok, men jo, jeg var, jeg tror historien stopper der. Det var bare det at jeg var litt sånn, faen, kanskje denne gangen jeg ser den lille havfruen, så er de splittepinnenakne.
Det hadde vært Monster Lattice. Jeg lovte en venn av meg om at jeg skulle snike inn Monster Lattice, fordi hun liker å si det. Så da har jeg sagt det. Skal vi se, hva mer kan jeg snakke om da? Jo, ja, jeg, nå har jeg lyst til å prøve en ting. Fordi jeg har litt lyst til å prøve å holde på med stand-up. Og jeg har skrevet en vits. Som jeg har lyst til å prøve i dag. Og ta det som om jeg faktisk er på en stand-up-scene. Jeg må bare finne det. Faktisk som om jeg er på en stand-up-scene. Og så kan jeg legge inn litt sånn fake latter. Her og der. Skal vi se, hvor er den dritt? Jeg kan si titlen på dette eventyret jeg var på. Det er strippeklubb med en ny nazist. Og jeg, det er akkurat sånn det høres ut som. Jeg var i besøkte Mr. Hermandahl i Praha. For han studerte der. Gikk på filmskole. Og så, jeg er i Praha da. Og det startet på nytt. Så jeg var på strippeklubb. Nå startet jeg stand-upen, by the way. Så jeg var på strippeklubb med Nina sist. Og og dette var en veldig spesiell kveld, fordi det var første gang jeg var på en strippeklubb, og det var også første gang jeg møtte en nynazist. Eller i hvert fall en åpen nynazist, da, ja. Man har vel sikkert møtt ganske mange nynazister, da. Men jo, jeg var på besøk hos kompisen min i Praha, og så gikk vi ut siste kveld, da. Så var vi på en sånn brun bar, med et veldig langt bord. Vi satt sånn rundt sånn 15 stykker, kanskje, rundt et langt bord. Jeg satt i den ene enden, og med folk jeg ikke kjente, og prøvde å få de til å like meg. Og så satt kompisen min i andre enden, og jeg ser bort dit, og så ser jeg en sånn Gollum-lignende skapning som bare sitter på skulderen. Eller sitter ikke på skulderen, han er ikke sånn papegøye. Det var impro, faktisk. Det sto ikke i i manuset. Men jo, en sånn Gollum-lignende skape ved skulderen til min venn. Og han, ja, jeg ser at han liksom visker. Og jeg tenker bare, ja, ja, det var jo rart. Og så går jeg tilbake til å prøve å få folk til å like meg, da. Så, men ja, så skal vi dra fra denne barn til en eller annen klubb. Men absolutt alle skal ta taxi til det stedet, og det synes jeg var helt idiotisk, fordi det er jo 20 minutter å gå. Og jeg skal gidde å betale, selv om hvis vi splitter det, så blir det kanskje 50 kroner eller noe. Jeg gidder ikke. Jeg har disse to beina her. Trenger ikke noe hjul, jeg. Det hadde jeg også skrevet. Jeg vet ikke om jeg skal ta med det eller ikke. Jeg synes det var litt gøy. Jeg vet ikke om det hadde funket på en scene. Ja, ok. Men ok, så det som skjer videre er at Gollum hopper opp. Altså, han gjør jo ikke det da, men vet du, nei, jeg stopper. Dette er stand-up. Han sier sånn, I know the way, follow me. Og jeg hadde jo bare drukket. Jeg hadde drukket litt, altså jeg var bare sånn, ja, ja, hva er det verste som kan skje? Nei, vent, fuck, jeg må gå tilbake der. Og så hopper Gollum-fyren, og så er han sånn, I know the way, follow me. No, I mean, I can show you the way to the club. Show you around the Prague, to the club, and I will not kill you. Og så sa jeg, ja, ja, hva er det som kan skje? Det var bare en vits jeg måtte få med. Så går vi da, Gollum og jeg, på vei til klubben. Og så på veien forteller meg at han skal på strippeklubb da, med gratis inngang. Og i tillegg, det her blir så rotete, vent da, før det. Og Gollum er en veldig trist person da. Ikke sånn at han er lei seg over noe, eller, men han er bare trist å se, trist å høre på. Fordi det kom jo fort frem at han ikke har noen venner. Og så sier han at han drikker øl til frokost. Um,
Og så driver han og snakker om at han har mistet en eller annen ring, og at noen har stjelt den, og så bare finner han ikke, og så har han noen stemmer i hodet. Det var helt sjukt rart. Men og så finner jeg ut at han skal på strippklubb. Han sier han skal på strippklubb, og den er rett ved klubben vi skal på. Og det er gratis inngang. Og jeg har jo aldri vært på strippklubb før. Det har liksom alltid vært skikkelig nysgjerrig på hva er det som foregår der inne, liksom. Er det liksom kjempetrist? Er det liksom masse gamle skalla menn som bare stirrer og sikler på en eller annen dame som bare gjør så godt hun kan? Nå tverker jeg forresten for dere bare som er på lyd. Så gjør så godt hun kan. Prøver å få mat på bordet til sine stakkars små. Er det så trist, liksom? Eller hva er det som skjer, liksom? Så jeg spør Gollum da. Can I come with you? It would be fun. Og han ble jo kjempeglad. Han er sånn, endelig å få en venn, tror jeg. Så han bare, come, I will lead you to the gate of my kiskedame. Som bare betyr jævlig digge damer. Ja, by the way, jeg prøver fortsatt å snakke om dette som det var en stand-up. Dette er et manus. Så jeg synes det var gøy. Og jeg bare, ja, ja. Men så plutselig så går det en svart person forbi oss. Og Gollum bare holder meg tilbake med hånda si og bare sånn stopper opp og ser litt mistenkelig ut. Og sånn. Og jeg sånn, why did we stop, Gollum? Og Gollum sier, we don't like everyone in Prague. What's wrong with him? Svarer jeg. He's black. Yes, he's a black person. I don't like black person. Okay, but why don't you like black people, Gollum? Og dette her var det han sa. Sånn, jeg sverger han sa det her. Han var sånn, well, I'm kind of a Nazi. Og jeg visste ikke jeg visste ikke hva jeg skulle si. I'm kind of a Nazi. Det går, du klarer liksom ikke, du kan ikke være kind of a Nazi. Enten så er du det, eller så er du ikke det. Det er liksom ikke, det er ikke noe gender fluid, non-binary greier her. At du plutselig bare våkner opp, og så er du sånn, i dag så er det litt annerledes. Jeg er ikke så nazi, selvfølgelig. Jeg vet ikke helt hva det er, men jeg har litt sånn sansen for han der jævla jødenabonen min, ja. Det er ikke, sånn er det ikke. Jeg er jo ikke nazi. Men jeg tipper ikke at det er sånn. Jeg tipper at det ikke er sånn. Hva er det jeg skrevet da? Men også det var noe med toneleie. Sånn, I'm kind of a Nazi. Jeg sverger han sa det sånn. Og det er på en måte, det er som man sier sånn, jeg vant gullmedalje i NM i turn i 2014. No big deal. Ja. Og så å si I'm kind of a Nazi er som å si I'm kind of a convicted rapist. Enten så er du det, eller så er du det ikke. Men ja. Ja, jeg vet, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre da. Fordi skal jeg liksom bli sur og bare storme av? Det som bare, nei, fuck jævla nazi! Eller skal jeg være sånn, nei, du kan ikke gjøre sånn! Mennesker har følelser, de jo, selv om de er svarte eller jøde. Uansett hvem man elsker. Så har jeg vært lenge. Eller skal jeg liksom bare stå der og spørre masse spørsmål om hvordan det er å være nazist? Jeg gjør det sist nevnte da fordi jeg er veldig nysgjerrig. Sånn igjen, jeg har aldri møtt en åpen nynazist før. Hvor ofte møter du en åpen nynazist?
Aldri. Eller veldig sjeldent. Så dette er once in a lifetime opportunity, og jeg vil finne ut av hva skjer i sinnet til en nynazist. Hva foregår der? Så jeg spør deg sånn, but what made you want to become a Nazi? Og han bare har så kjedelig svar. Han har liksom null livsfilosofi eller tankegang rundt det. Når jeg spør han, what made you want to become a Nazi? Så bare snakker han sånn, well, people have told me I kind of look like this Nazi politician in Czech, and yeah. Så viser han meg bilder, og de ligner jo ikke helt. Men jeg prøver å gjøre det sånn, but how did you become a Nazi golem? How? Og så bare sier han, my grandma taught me, we go let's go through generations, we teach each other the Nazi way. Og ja, bare sånn dritkjedelig. Det er liksom, det er ikke null lore. Det er liksom ikke noe sånn bare sånn, oh yeah, this Nazi spent his leg in me. No, not the Nazi. This black person spent his leg on me, and now I hate black people. Grr, black people, I don't like them. Don't like them one bit. Now I'm a Nazi. Ja, men når vi liksom hadde den samtalen, så var vi jo rett foran å strippe klubben da. Så da var jeg sånn, ja, greit, jeg har kommet så langt, så hvorfor skal jeg stoppe nå? Men ja, jeg ble jo skuffet over at nynazisten ikke var så spennende som jeg trodde han skulle være. Men strippeklubben var enda mer kjedelig. Jeg trodde minst den skulle være kjedelig, men det var bare sånn, det var bare helt vanlige mennesker der. Det var liksom ikke noe spesielt, liksom. Det var bare, jeg liksom akkurat som man skal forestille seg, det er folk som stirrer på damer. Men disse stripperne da, det må jo være noe spesielt med de. Er det liksom en stripper som liksom har blitt kommet i feil miljø og dyttet inn i denne businessen, og liksom kommer seg ikke ut av dette helvete hun befinner seg i? Eller er det en sånn stripper som er sånn, yeah, I'm a stripper, what about it? I'm super proud. This is me, this is my body, I do what I want. Er det sånn? Men det er en stripper da som kommer opp til meg, og så er hun sånn, would you like a dance? Men jeg vil jo ikke det. Men så jeg sier, no, but how are you? Would you like a dance? No, but what made you want to become a stripper? Would you like a dance? Vi er bare ikke på samme bølgelengde i det hele tatt. Det er liksom, hun skjønner ikke meg, og jeg skjønner ikke henne. Jeg vil bare forstå hva som skjer i den lille nøtta hennes. Eller store, jeg vet ikke. Hvor stor er nøtta hennes? Jeg har lyst til å vite hvor stor den er, men jeg klarer ikke å knekke strippekoden. Så det var ganske, det er liksom, det er gøy å si setningen, jeg har vært på strippeklubb med en nynazist, men det var liksom ikke så veldig spennende da, egentlig. Så ja, det var en stand-up rutine. Si meg hva synes dere? Jeg lurer på om leveransen min ble liksom død. Jeg har liksom sagt denne historien her 100 ganger til meg selv, så for meg så synes jeg det var litt kjedelig å si den på nytt. Jeg vet ikke om det var spennende for dere, det kan hende. Når jeg sier den til nye venner, så devler jeg latter. Ja. Jeg fikk en del spørsmål i forrige episode om, er jeg kristen? Hva er greia? Siden jeg driver og snakker om Bluetooth og Maur, og at Maur ikke skjønner Bluetooth, og at dette er Guds bevis, så er mange sånn, er du kristen, Markus? Og svaret er, nei, jeg er ikke kristen, men jeg er ikke ateist. Jeg vil heller ikke si jeg er agnostiker, altså sånn, du er sånn,
kanskje det er noe, kanskje det ikke. Jeg er ganske sikker på at det er noe sånn, en eller annen, noe man kan kalle Gud. Men problemet med, jeg bare vet ikke, jeg har ikke peiling på hva det er. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forholde meg til det. Jeg har prøvd å be før. Det var egentlig ganske fint. Jeg prøvde bare å være sånn, jo, Gud, jeg vet ikke hvem du er, men ja, takk for dette er fint her da. Takk, farger er fint, og skygger og former og lyd og det er jo veldig, alt sammen er så vakkert. Tusen takk. Og takk for, takk for vennene mine. Og så videre og så videre. Og det har vært veldig fint. Nå har jeg ikke gjort det på lenge. Fordi, jeg vet ikke. Jeg tror det bare begynte å føles ut som sånn chore. Sånn. Og rykker ikke å si at jeg er takknemlig for vennene mine. Det er så slitsomt. Så, ja. Men jeg vil bare oppklare det. Tror dere på Gud? Hvorfor? Ikke. Hvorfor gjør dere det? Jeg har tenkt på dette veldig lenge da. Og gått veldig mye fram og tilbake. Men selv om jeg er religiøs, men jeg er ikke så veldig sånn religiøs praktiserende, vil jeg si. Nå har jeg vært, jeg har vært veldig mye mer sånn hedonistisk den siste tiden. Sånn levet i nuet. Bare brydd meg om sansegleder. Scroller på mobilen. Drikker. Er med venner. Living like there is no tomorrow. Og jeg har lurt litt på om er det mulig for noen mennesker i det hele tatt å kunne leve hedonistisk og likevel ha det bra? Sånn, er det noen? Altså, alle sånne stoikere og alle sånne der du må slutte å pule og drikke. Ikke gjør det! Da du blir ikke lykkelig. Du må jeg vet ikke, du må bare selge alt du eier og bli en munk og tjene rasjonaliteten og ikke følelser, og så videre. Det er så kjedelig. Men der er man jo veldig sånn anti-sansenyttelser, men er det visse mennesker som ikke er ulykkelige og bare frotser i nyttelse og har det helt fint? Er det noen av de? Ja, jeg har ikke klart det enda. Men er det mulig? For det hadde vært ganske fint. Men poenget med, men det er jo poenget der da, for det er jo, selv om du gjør deg lykkelig, så forsvinner det. Og du kan ikke opprettholde det. Det er liksom øyeblikkets tilfredsstillelse. Men kan man men det må jo være mulig da, hvis jeg bare får konstant supply av heroin, liksom. Jeg får aldri den downen. Jeg bare, da lever jeg jo hedonistisk. Men jeg oppnår en lykke og et velvære. Så ingen av de der drittstoikerne kommer til å... Nå bare tror jeg hørte naboen min nyse, så jeg ble litt satt ut. Men som de kommer til å kjenne. Så ja, det er annet jeg tenker på. Sånn, du vet Dalai Lama, du som hører på. Han som er utpekt, eller sånn, Dalai Lama er sånn buddhismens leder. Og som blir liksom, de tror at han blir gjenfødt, og så peker de, de finner barnet når det, den nye Dalai Lama har blitt født. Har dødd. Og så driver de, og, fordi den gamle Dalai Lama likte noen leker eller noe sånt, og så plutselig velger det barnet den leken, og de er sånn, wow, what the fuck, you are Dalai Lama in the flesh. SMBS SMBS står for splitter mine brandseil. Bramseil. Jeg har lyst til at det skal bli en sånn en norsk, oh my god. SMBS splitter mine brandseil. Men jo, hva skjer hvis du tar Dalai Lama, du kidnapper Dalai Lama, så bare pumper du han med heroin, eller du torturerer han. Bare sånn helt insane. Hva, og hva skjer? Og så slipper du å stoppe kamera. Og så bare stopper du med det, og så slipper du Dalai Lama ut i friheten igjen. Hva, hvordan går det med han da? Hadde han klart å gå tilbake til hans meditative nirvana tilstand? Eller hadde han bare blitt helt fucka i hodet? Og bare aldri. Det er kanskje litt fæl tanke, men jeg bare, det er noe å ta litt inn over seg.
at alt kan skje. Det er en eller annen sånn Dalai Lama som, som de tenkte var gjenfødt, og så bare ble han helt crazy. Han levde skikkelig hedonistisk og bare hadde masse prosedert og bare drakk og var sånn, yeah, I'm a die. Well, I'm kind of Dalai Lama. Og bare drakk og pulte horer i kroppen deres. Ja. Det var en liten tangent. Men ja, han kanskje han hadde det bra. Jeg vet ikke. For det er jo det alle vi vil. Vi vil jo finne lykke. Men vi prøver å finne lykke i tilværelsen. Eller den nå i jaget etter dopamin. Og hva er den bak neste fingersveip? Er det lykken? Er det min kjæreste? Er det berømmelse? Er det penger? Hva er bak neste tap? Jo, jeg kom jo som sagt rett fra Bunnpris jobben. Jeg filmet der. Og jeg tror jeg hadde mitt mest, nei, jeg tror det var nest mest truende øyeblikk på Bunnpris i kveld. Jeg kom i, jeg støtet på en av Norges fremste ordsmeder, tror jeg. Han er ikke så kjent, men han kommer til å nå langt en dag. Fordi han, jeg, da hadde jeg sikkert sånn halvtime til jeg skulle stenge. Og så så kom det en fyr med sånn to gigantiske, stappfulle søppelsekker med pant. Og pantmaskinen på Bunnpris, den er ikke så, den er ikke helt hva den pleide å være. Den sliter litt. Den er litt gammel. Og den fyller seg fort, og den liker ikke å bli presset inn med ditt og datten allerede så full. Så kommer han fyren inn da, og han snakker egentlig sånn, hey, pant machine, can I use it? Please? Og jeg er sånn, no, I mean, you can try, but you can't pant it for very long. It's gonna stop because it's gonna get full. And I don't know how to change it. Jeg vet hvordan man gjør det, men det er bare, jeg kan ikke, det er så stress. Og det er ikke så lenge til det stenger. Han er sånn, yes, no, I won't, where is it? Give me a pant machine. Jeg er sånn, okay, you can try, it's over there. Og så er han sånn, okay, great. Og så går han, og så kommer han tilbake sånn, hey, you motherfucker. the pant machine, it stopped. Go fix it. Men jeg er sånn, I don't know how to fix it. I just started here. I'm sorry. Men han bare, det er som han ikke hører det jeg sier. For han bare er sånn, no. Do it, go fix it. What do you mean, you motherfucker? Racist motherfucker. Jeg vet ikke hvorfor han kalte meg rasist, men han bare sa det. Og jeg var sånn, no, sorry, I can't help you. Og jeg var sånn, fuck you. I will fuck your children in the mouth. I will fuck your mother. Han bare, bare fordi han ikke fikk pante. Så han knulle barnet min i munnen. Det var liksom, det var så intenst. Men ja, i sånne situasjoner så blir jeg liksom ikke, jeg blir ikke så stresset. Jeg bare synes det var litt gøy. Eller kanskje jeg egentlig synes jeg er stresset, så bare trykker jeg ned følelsen. Men jeg var bare liksom, det var litt bare gøy å drive og stå og smile på han. Og så er han bare sånn, fuck your ass, I will kill you, kill your fucking, I will kill your fuck in your dick. Og så videre. Så ja, det var dagens ordsmed. Den første gangen, så gangen jeg følte meg mest trua var når det var en fyr som accidentally sneik i køen. Men han skjønte ikke det, og så var det en fyr som bak der som var sånn, ja, du sneik, ok. Så går det 10 sekunder og var sånn, du burde ikke gjort det, syndeproblemer, jeg. Så han kunne få det sånn, ja, ok. Jeg har drept folk, jeg. Ok. Ja, ikke fuck med meg, og så videre. Heldigvis så gikk det over da, men det var også litt skummelt. Men sånn skjer på Bunnpris. That's life. That's life, everybody. Ok,
Jeg tror jeg... Kanskje det var et godt sted å ende det. Det var... Jeg vil ikke overgå meg selv på min første forsøk på en podcast. Ja. Let me know hva dere syns om denne podcasten. Og ja, men jeg har faktisk veldig lyst til å være med på MGP 2025. Og jeg har lagt ut en TikTok. Følg meg på TikTok. Jeg heter... Hva heter jeg? Murderox med et nulltall i stedet for en O. Og så er det en, har jeg pinnet en TikTok der som jeg vil at dere skal reposte. Fordi jeg vil på Eurovision med hele mitt hjerte. Det har jeg lyst til en stund. Og jeg har en sang. Jeg har en sang klar. Og den er ganske bra. Jeg synes det. Og den er seriøs. Den er ikke sånn der... Det er ikke Gutta Gang eller Agnetas Distract vibe på den liksom. Det er ekte sang. Serious business. I think it's good. And I think you will too. Men ja, tusen takk for at du hørte på denne podcasten. Og så ses vi i neste episode. Mwah!